Da sitter Lisa og jeg her. Nå skal vi snart gå I gang med andre del av treningen I dag. Vi har allerede hatt en koreografidel på 3 timer. Lært masse koreografi. Vi har det veldig gøy. Det over 40 utøvere som blir organisert I et junior- og et seniorlag. Nå det klart for turning. Da skal vi bruke hele salen til Cheer Access. Det en stor sal. Hvis du kan vise litt av hvordan det ser ut. Ja, noen av utøverne snart klare for å trene igjen. Vi kommer til å filme litt under treningen, og ja, spørre og høre litt med utøverne hvordan de har hatt de første dagene her. Det vil også komme filmer hvor utøverne presenterer seg rundvis. Det det som foreløpig planen med bloggen, videobloggen. Så det bare å spørre hvis det skulle være noe, hvis det noe dere vil se og sånn. Noe holder vi så klart litt hemmelig, men det skal nok se at det blir mye morsomt etter. Living for the minute.